Okay, da. Fy faen så godt det var å fikse seg i dag, fordi det har man jo ikke gjort på en måned eller mer. Men hei, dere vet hva som skjer i slutten av hver måned, nemlig månedens Q&A. Kjør! Rull movie! Movie time! Ja, let's just start. Ser du aldri igjennom DM? Jo, jeg pleier å gjøre det titt og ofte egentlig. Men det som dominerer innboksen min er ungdom som skriver veldig lange noveller om hvordan de har det. Og det er mye tungt lesestoff, og for meg som prøver å komme ut av mitt eget tunge stoff, holdt jeg på å si. Driver ikke med noe stoff, men jeg har jo mitt jeg sliter med, og da er det ikke bare for meg å sette meg ned og svare alle sammen, fordi det tærer veldig på meg. Men enkelte dager så har jeg dager hvor jeg sitter og leser og svarer ganske mange. Men jeg ser mesteparten av det dere skriver, så det er bare å fortsette å skrive, og så får jeg heller bare svare når jeg føler for det selv, da. Tips til å være mindre på telefonen i karantenetidene? Den her kan jeg ikke svare på, men jeg spør dere. Gjerne å komme med tips i kommentarfeltet, fordi I have no idea! Hvor mange bor i kollektivet, og hvem? Vi er 5 stykker som bor her nå. Nå skal nesten alle her si opp leiligheten. Vi er 4 stykker som skal flytte. Planen min har jo vært at jeg har lyst til å bo alene ganske lenge, eller egentlig så vil jeg til USA og begynne der å leve David Dobrik life. Det har jo vært min drøm i så mange år, men jeg må ta det litt etter litt, og så får jeg se hva jeg gjør, om jeg finner en ettroms her i Oslo og bo litt for meg selv et år eller noe, og så flytte til LA. Det er Markus som bor her, Ole Johannes, Tonje og en som heter Alex. Jeg har en video med alle i kollektivet på ikke så veldig langt ned på kanalen, så du kan sjekke det ut da. Hva er det første du vil når du blir vanlig igjen? Dette har jeg og mine roomies snakket ganske mye om, og det er å bare ha verdens største fest. Invitere alle venner, og jeg vet at det er mange som har den tanken der, så vi må bare slåss om hvem som skal ha festen. Ellers så gleder jeg meg veldig til å dra på byen. Jeg merker at det er alkohol jeg savner å være og feste med venner. Ellers så savner jeg også å være store vennegjenger og se på film, gå på kino, spise ute, og generelt bare det å gå rundt og ikke være redd for å bli syk. Jeg har også familiemedlemmer som har alvorlige sykdommer som jeg er livredd for skal bli smittet. Så det kommer til å bare forsvinne masse angst og stress fra kroppen min. Får jeg vekk! Hva er best, cola eller Red Bull? Skal jeg si dere noe? Jeg har kommet til det punktet i livet nå hvor jeg faktisk ikke vet det. Jeg drikker like mye Red Bull som jeg drikker cola, altså nesten ingenting, for jeg har jo egentlig sluttet å drikke brus. Jeg har jo en cheat day i uka, men når jeg kommer til den cheat dayen så vil jeg jo ikke ha en cheat day likevel, fordi jeg vil at kroppen skal være fin hele tiden. Det var ikke det du spurte om. Du spurte hva jeg likte best av det. Men jeg tror, nei, det vil alltid være cola. Hvordan er det å være i karantene når du ikke trenger å gjøre skole, arbeid eller jobb? Hva tror du det her er? This is my job! Bare fordi at jeg ikke drar fra huset mitt, så betyr det ikke at jeg ikke gjør en jobb. Det å sitte og snakke til et kamera, det er 20% av hva det innebærer å drive med sosiale medier. Du har det økonomiske med regnskapsfører, og du har møter med de, og ting skal gå opp, og du har telefoner til skatteetaten. Heldigvis har jeg verdens beste regnskapsfører, og hun er så flott. Det er mailer hit og dit, og det er idétenking. Det er samarbeid som ikke går, og som du må sende frem og tilbake, og det er liksom, jeg sier at det er så stress, men det er en jobb på veldig lik linje med ganske mange andre jobber, bare at jeg er en offentlig person, og den jobben jeg gjør er å filme meg selv. Men alt rundt YouTube, alt som er knyttet til YouTube, er en jobb, og det er ganske mye mer enn hva som blir sett på YouTube. I tillegg så er det andre små ting som dere aldri ser eller aldri hører om. Jeg prøver å publisere 3 videoer i uka, og det er ikke så enkelt når man på en måte er stranda hjemme, og du må være kreativ, og du må tenke kreativt hele tiden. Det går ikke en eneste time uten at jeg ikke tenker ut en ny videoidé, og det er ikke bare det. Da jeg jobbet på Rimi for mange år siden, så synes jeg det var en mye lettere jobb, fordi at da dro jeg på jobb, gjorde det jeg skulle, jeg visste hva jeg skulle, så kunne jeg dra hjem. Mens YouTube, det er på en måte, drar du på ferie, så føler du for at du må vlogge, og det er liksom, jeg synes det er litt vanskelig å bare legge det fra meg, og ikke klare å gå videre, da. Jeg må liksom alltid tenke, jeg klarer ikke å ta meg fri. Så selv om jeg bare legger ut 2-3 videoer i uka, så betyr ikke det at hodet mitt ikke jobber hele tiden. Hva er det laveste kullet du kunne date? Det laveste kullet jeg har date er 96. Jeg har jo vært sammen med en som har vært 96, og jeg har også datet et par til som har vært 96, og det har bare skjedd, egentlig. Jeg har ikke hatt spesifikt 96-ere på Tinder, men jeg kommer i kontakt med folk, og så viser det seg at det er 96, og jeg skjønner ikke det er et eller annet med det der jævla kullet der. Det kan hende at det er derfor ting bare går til helvete, fordi guttene jeg snakker med er så jævlig umodne, og hvilken farge er det på øynene dine? Jeg har grønne øyne, og jeg er så fornøyd med mine øyne. Jeg elsker å ha grønne øyne, så jeg
opprinnelig brunette, og så har jeg grønne øyne. Hva bruker du når du skal redigere? Jeg bruker et program som heter Final Cut Pro, som jeg livsnærer meg til. Jeg har brukt Final Cut Pro så lenge jeg kan huske. Det første halve året, tror jeg, når jeg drev med YouTube, så brukte jeg, hva faen var det for noe? Movie Maker brukte jeg. Å, herregud, for et program! Til dere YouTube-veteraner, dere vet hva jeg snakker om. Jeg vet det var mange som brukte Movie Maker, og det ødelegger filene, og det... Åh! Men jeg fikk klippt, og jeg fikk jo gjort det jeg ville. Jeg visste jo ikke om så veldig mye mer, så ja. Når tror du korona er over? Helt ærlig så tror jeg at vi aldri kommer til å bli kvitt korona, men at det blir på en måte litt som lungebetennelse eller influensa. At det finnes der, men at vi da på en måte vet at det er mye mer smittsomt enn sånne ting, sånn at vi klarer å få på en måte kontroll over det til slutt da. Hva fikk deg til å starte med blogg? Ja, for dere som ikke har fått det med dere, og som ikke følger meg på Instagram, så har jeg startet en blogg, nelly.blogg.no, og... Grunnen til at jeg startet blogg, altså jeg har jo drevet med blogg, det var jo det jeg startet med først på sosiale medier, tilbake til 2009, da jeg skulle bli internettkjendis, og jeg lurte folk inn på bloggen min og skrev at jeg var gravid og at jeg var 11 år og sånt, det var jo bare for å få masse lesere, herregud. Grunnen til at jeg alltid kommer tilbake til blogg, for jeg har jo laget meg ny bruker og slettet og laget ny og slettet, er jo fordi at jeg er veldig glad i å skrive, jeg elsker å skrive, det er noe av det beste jeg vet. Så jeg har blogg nå i første omgang fordi at jeg vil ha bare et sted å skrive. Skrivende tanker når jeg først får de, og dype tanker og forferdelige tanker og alt sånt der. Og så kan jeg publisere det om jeg har lyst til det, og så kan de som vil bare lese det. Ellers så er det også en plattform til som dere kan følge meg på, og jeg oppdaterer ikke så veldig mye at the moment. Fordi at det er ikke så veldig mye som skjer, og da blir man jo sittende. Men jeg er veldig, veldig glad i å skrive derfor, så lager jeg det igjen. Når var sist du hadde sex? Det er alt for lenge siden, så det... Når tenker du deg innenfor å begynne med sminke på skolen? Jeg tenker at man skal begynne med sminke når man skjønner at man ikke trenger å være avhengig av det. Jeg begynte med sminke veldig, veldig tidlig, selv om mamma sa nei. Så brukte jeg alt for mye foundation, jeg brukte alt for mye mascara, og jeg ble avhengig av sminke. Avhengig av sminke. Det var sånn, ja, tidlig på ungdomsskolen, at jeg nekta å gå på skolen uten sminke, og jeg synes det er litt trist at jeg følte meg så stygg, men det var jo fordi at jeg var så vant til å se meg selv med sminke, at det, jeg ble helt avhengig av det. Så jeg tenker jo at hvis man klarer å gå på skolen uten sminke, og ikke skjemmes, eller ikke føle seg mindre pen, eller et eller annet sånt, så kan man være klar for å gå med sminke. Hva var din første tattis? Den som jeg har der. Der står det I want to believe, og den tok jeg akkurat rett etter jeg hadde fylt 18 år, fordi vi hadde fått en tattoo-shoppe på Gol. Lite visste jeg at hun brukte samme font på alle sammen, og jeg synes det var bra. Bokstavene er kjempeujevne, og jeg synes ikke den er noe fin, men det var min første tattis, og den skal få bli på kroppen min, fordi det bringer minner, og det var et tidspunkt jeg trengte den på, så ja. Planer for hårfarging og det der, når frisørene åpner, hvilken farge vil du prøve i fremtiden? Jeg har planer, jeg snakker med frisøren min, og jeg skal tilbake dit om ikke så lenge, få rosa hår igjen, det gleder jeg meg kjempe mye til. Hvilke farger jeg vil prøve i fremtiden? Jeg har tenkt veldig mye på oransje, altså knasj oransje, neon oransje, jeg tror det kunne vært veldig kult, men utover det så er det ikke mye farger jeg har tenkt på akkurat nå. Er du religiøs? Jeg liker å si nei. Men jeg tror jo at det er noe der. Jeg tror ikke det er en Gud, liksom. At jeg kan sitte og be til Gud, og så skjer det, og så kjenner jeg at jeg blir healet og sånt. Det klarer jeg ikke å tro på. Men jeg tror på at det finnes liksom gjenferd og liksom energier og sånt, da. Det tror jeg på. Åh, nå fikk jeg AdSense. Nå skal jeg sjekke hvor mye jeg tjente ut. Bra lønning, det var gøy. Tips til å bli influencer på Instagram. Hva skal til for å bli stor, tror du? Jeg... har aldri tenkt på Instagram. Altså det jeg vet for å bli YouTuber er at du må brenne for det, og du må, ellers så ser man at du ikke liker det, mens på Instagram så er det bare å ta et bilde, liksom. Ok, det er ikke bare å ta et bilde, unnskyld til dere som lever kun på Instagram, jeg vet at det er, har mye mer å gjøre, men jeg får jo mine følgere egentlig fra YouTube. Jeg har jo også noen følgere på Instagram som ikke følger meg på YouTube, og det er vel sikkert fordi at jeg har blitt tagget hos andre. Jeg vet da, det er jo noen sånn discover page da, men kanskje å tenke på feed, bra kamera, lys, altså jeg aner ikke, jeg er så dårlig på Instagram, det er, jeg fokuserer ikke så veldig mye på Instagram, jeg har et filter jeg bare slenger på, og så passer det inn. Men kanskje ha noe sånn shoutout for shoutout, kommentere på andres bilder så folk ser deg. Hva er favorittmaten din? Gjerne forskjellige typer måltid. Ok, til frokost så er jeg veldig glad i å blande vaniljekesam, mager vaniljekesam, sammen med sånn naturell yoghurt. Blande det, ha det en liten skål, ikke så veldig mye av det, og så ha granola med masse bær.
bær, fryste bær. Blander det sammen, og så blir det en slags smoothie. Jeg synes det er helt nydelig. Ellers er jeg også kjempeglad i egg. Jeg spiser egg hele tiden. Til middag så er jeg egentlig glad i alt. Jeg er altetende. Jeg elsker rød fisk. Jeg er veldig glad i taco og hjemmelagd pizza. Bakt potet og sykt digg. Kylling med bulgur eller couscous. Og noen grønnsaker ved siden av. Gode sauser er alltid viktig. Til kveldsmat så spiser jeg alltid, enten så spiser jeg en sein middag, eller så spiser jeg knekkebrød. Jeg spiser veldig mye knekkebrød. Hva var snittskjermtiden din denne uka? Oi, nå er det jo mandag da, men jeg kan sjekke hva det var forrige uke. Forrige ukes snitt var 6,5 timer, så det var ikke så veldig mye faktisk. Skjermtid totalt 45 timer. Ok, det er jo litt da. Kan du spille Movie Star Planet? Ja, hvis dere vil! Si fra i kommentarfeltet, så kan jeg sikkert gjøre det en dag. Hva er en ting du har satt pris på ekstra den måneden her? Wow! Det er definitivt de rundt meg. Man vet aldri hva som kan skje, og når friske mennesker dør, så blir man jo obs på alle sammen, og jobben min. Når jeg kan jobbe så mye som det jeg kan, uten å være i fare for noen ting, det setter jeg veldig stor pris på, og jeg er veldig heldig som kan det. Jeg vet at det er kjempemange i eventbransjen som blør nå, og det gjør så vondt. Men det var et veldig godt spørsmål. Hva setter dere ekstra pris på denne måneden her? Hvordan oppdaget du Post Malone? Oi, jeg tror jeg oppdaget han på Spotify. Jeg tror jeg hadde på sånn radiogreie, og så kom han opp. Og da var den der Congratulations som kom. Den var jo ganske stor for noen år siden. Og da gikk jeg jo inn på det første albumet hans som heter Stony, og det er der veldig mange av mine favorittlåter er, og jeg ble helt frelst. Og så kort tid etter det, så var det jo Stavern 2018, og da var han der, og han var også på Findings, og på Stavern, det var da jeg på en måte falt pladask, fordi jeg får tårer i øynene, fordi... Åh, han er så fin. Han hadde konserten sin, og det var en jente som sto midt i publikum, som ble trådt ned. Hun ble liggende på bakken, og han stoppet hele konserten, og spurte om det gikk bra med henne, og at han ikke kom til å fortsette før han så at hun hadde reist seg opp, eller gått vekk fra crowden. Og da bare... Ja, og så begynte jeg å se på masse intervjuer om han på YouTube, og han er så chill, og han er så snill med folk, han tar seg tid til å møte fans, og han, for meg er han en veldig, veldig spesiell rapper, fordi veldig mange rappere er vulgære og ekle, mens han er sånn, han er så søt liten gutt. Liksom, sånn der, jeg synes han har litt sånn likhetstrekk i personligheten som Billie Eilish da. Han er veldig shy, han tar ingenting for gitt, og når folk roper posty, posty, posty på konsert, så blir han tårøyd, og han står der og nyter det, og bare sånn der, ja, han setter så pris på det, og jeg bare, han er så fantastisk, og jeg bare elsker han mer og mer for hver dag. Og når han hadde konsert på Findings, som var da en måned senere, så hylgreiene, jeg har aldri grinet så mye på en kveld før. Jeg skal ha mensen snart. Men jeg tror vi avslutter videoen der. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk gi den en tommel opp. Bare still meg spørsmål i kommentarfeltet, så svarer jeg når jeg får tid til det. Jeg er kjempeglad i dere, setter veldig stor pris på dere. Og så håper jeg dere får en fin dag videre. Hei da.